De fleste klubber ønsker å skape en god opplevelse for alle tilskuerne og samtidig øke omsetningen under kampen. Dessverre foregår den største delen av salget i den korte pausen. Og det skaper vanligvis lang kø. Og også misfornøyde kunder som ikke rekker å kjøpe forpleining i løpet av pausen. Undersøkelser viser at tilskuerne faktisk gjerne vil bruke penger under kampen, hvis de rekker det. La oss titte på den samme situasjonen en gang til, men denne gangen med hjelp av Venue App, som lar tilskueren kjøpe forpleining direkte fra setet. Dermed er salgsvinduet ditt åpent under hele kampen. Den allerede kjøpte varen kan bare plukkes opp i en hurtigkø. Og så er fansen klar til å ta fatt på andre omgang. En hurtigkø reduserer ekspedisjonstiden betraktelig og gjør det mulig å ekspedere alle kjøpelystne kunder. Du kan til og med utvide med gående salg under kampen og skape ytterligere omsetning. Ingen kontanter, ingen utgifter til kortterminaler, bare et swipe på telefonen. Venue App er en del av den komplette Venue Manager-plattformen, som håndterer hele forretningen rundt sportsklubben din.